Hello again. We're here once more at your number one culture spot in Oslo, MS Invik, run by Nordic Black Theatre. Tonight is another Sam Spill Nordic Black Theatre project, the Multikulti concert series, and tonight is music all the way from Iraq. Vi har hørt grupper fra irakiske musikere fra flere land som bor. Og vi begynte for 2 år siden, og det blir kjent nå for mange land. Vi skal spille flere toner. Og rytmer. Vi skal spille forskjellig bare irakisk musikk i dag. Tre videoklipp nå, og jeg jobber med en CD, og jeg fortsetter med musikk.